Nå skal vi åpne juleminneboka og lese en fortelling som handler om den forheksede spilledåsen. Du kan selv følge med og lese det som står. Husk bare å bla om til neste side når du hører denne lyden. Og så begynner vi. Nissefar, vi er ferdig med det vi skulle gjøre i nisseverkstedet i dag. Vi har malt alle lekebilene. Og saget alle puslespillbitene. Og vi har pakket for 2 sekker med leketøy. Det er bra det, smånissene mine. Dere har stått på ordentlig, skjønner jeg. Dere er vel trøtte nå da? Nei, ikke trøtte akkurat. Vi tenkte at du kunne ta frem juleminneboka og lese et kapittel derfra for oss. Vær så snill da. Kjære nissefar. Juleminneboka, ja. Den er det en god stund siden vi har lest i. Sist handlet det, så vidt jeg husker, om julekatten Morris og den lille skogmusa Miff. Miau! Men da var jeg bare liten kattunge. Miau! Du kan vel lese noe annet for oss? Jeg gjør det da, nissefar. Vær så snill da. Ja, det kan jeg vel alltid. Men la meg nå se, hvor er brillene mine? Her er boka, nissefar. Nå skal vi se da. Anders får sin første kjelke. Nissemor vinner grøtkonkurransen. Fido treffer reinsdyrene. Men se her. Her har vi noe interessant. Den forheksede spilledåsen. Ja, det var en merkelig historie. Miau! Men begynn å lese da vel! Miau! Du er en ivrig liten julepus, du, Maris. Hva slags spilledåse var det? Var den virkelig forhekset? Hvor kom den fra? Skjedde det noe spennende? Vent nå, skal dere få høre. Dette skjedde for ganske lenge siden. Det var en ettermiddag noen uker før julaften. Jeg satt ved skrivebordet og leste ønskelister da det banket på døren. Kom inn! Det var Jon, minstegutten i Nordigarden, som steg inn i stua. Hei, nissefar! Nei, god dag, Jon. Hva har så den karen på hjertet? Det skulle vel ikke tilfeldigvis være ønskelista di, Jeg har ikke satt opp noen ønskeliste i år, men jeg har skrevet et lite vers til deg, vil du høre? John brettet ut et skrukkete lite ark som han hadde i votten sin og leste. Jeg vil ha en som er rund med farger, det kan du vel love, som bare spiller en stund om kvelden når jeg skal sove. Jaså? Jaha? Og hva er det da liksom? Spurte jeg og klødde meg i skjegget. Nei, det får du finne ut selv, nissefar. Jeg legger arket her, ja, så du ikke glemmer verset. Jon la arket på skrivebordet. Deretter så han lurt bort på meg, og et stort smil spredte seg i det rødmussete lille ansiktet hans. Ha det, nissefar! Ropte han, og forsvant ut gjennom døra. Jeg studerte det lille arket igjen. Hun med farger som bare spiller en stund. Jeg satte meg i gymmestolen og tenkte så det knaket, og grublet etter på hva det lille verset kunne bety. Mens jeg satt der og gynget, må jeg ha duppet av en liten stund. Men så våknet jeg med et rykk, for jeg hørte en underlig lyd. Det virket akkurat som om den kom fra loftet. Jeg må finne ut hva det er for en lyd, sa jeg høyt til meg selv. Så fant jeg fram et stearinlys og klatret oppover den bratte loftstrappa. Det knirket da jeg åpnet døra inn til loftet, og en redd liten mus pilte over de støvete gulvplankene. Morris, som hadde ligget og sovet foran peisen, ble lys våken og kom byksende opp trappa. Mjau! Jeg hørte lyden av en mus! Så, Morris, formatte jeg.
Du vet godt at musene har lov til å bo på loftet. Gå og legg deg ved peisen og sov igjen, du. Forsiktig smøg jeg meg over loftsgolvet. Jeg stanset og lyttet, men alt var stille og rolig. Jeg må visst ha drømt likevel, tenkte jeg, og skulle akkurat til å gå ned i stua igjen. Men så fikk jeg se et svagt lite lysskinn langt borte i en mørk krok. Og plutselig skjedde det noe underlig. Det lille lysskinnet begynte å snurre, og samtidig lød det en liten melodi. Jeg sto helt stille og lyttet. Nå vil jeg synge en sang som nesten alle har glemt. Og har du hørt den om kvelden en gang, så tror du kanskje du har drømt. Snurr, snurr, pling, pling, snurr, snurr, ringe din. Jeg trodde ikke mine egne øyne. En liten spilledåse kom snurrende helt bort til føttene mine. Jeg tok den opp og så litt nærmere på den. Den var nydelig malt i alle regnbuens farger med små stjerner i sølv og gull som glittret og skinte. Det var en eventyrlig vakker spilledåse jeg hadde i hånden. I det samme husket jeg det lille verset som Jon hadde gitt meg. Hvordan var det nå? Rund med farger som bare spiller en stund. Ja visst, selvfølgelig. Det måtte være en spilledåse Jon hadde skrevet om, og noen finere enn denne kunne han neppe ønske seg. Nå skal minstegutten i Noregarden bli glad nå, tenkte jeg og tok med meg spilledåsen ned fra loftet. Jeg satte den på peishylla i storstua. Dagen etter skulle jeg vise den til nissemor og gikk for å hente den. Den var borte. Jeg kunne ikke skjønne hvor den hadde gjort av seg. Jeg lette overalt, men den lille spilledåsen var sporløst forsvunnet. Nissemor drev og laget middag da jeg kom ut i kjøkkenet. Du, nissemor, har du sett en liten spilledåse i alle regnbuens farger et sted her i huset? Jeg satte den på peishylla i går, og nå er den borte. Nissemor sluttet å røre i den store jerngryta. Neimen, så merkelig. Jeg kan da ikke ha snurret av gårde av seg selv, sa nissemor, og så spørrende på meg. Men så kom hun plutselig på noe. Vent nå litt. Hvis jeg ikke husker helt feil, så snakket tårnmor, hun som bor i det gamle vindmølletårnet, om en forhekset spilledåse en gang. Hun hadde fått den av en omreisende spellmann, som takk for at hun ga meg et måltid mat og tak over hodet. Jeg går til tårnmor og spør, sa jeg og trakk på meg støvlene. Ute snødde det så vidt det var, og det knirket i snøen når jeg gikk. Det hadde blitt mørkt da jeg kom fram til den gamle mølla. Men høyt oppe i tårnet lyste det hjemmekoselig. Jeg banket på og steg inn. God kveld i stua. Men er det ikke selveste nissefar da? Ja, det var en sjelden mann å se, skrattet tårnmor. Hva har så den karen på hjertet? Jo, jeg er ute et litt eiendommelig ærend, får man vel si. Jeg leter etter en spilledåse i alle regnbuens farger, sa jeg og satte meg på en krakk i det lille kjøkkenet til tårnmor. Nissemor sa at du hadde et som var forhekset. Du skulle visst ha fått av en spellmann for lenge siden. Akk, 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 sukket tårnmor tungt. Jo da, det stemmer det.
da jeg fikk den, sa denne spellemann at en dag, når han ikke var her lenger og kunne spille på fela si, så skulle denne spilledåsen havne hos en liten gutt som skulle føre spellemanns melodier videre. Jeg trodde ikke så mye på det. Ikke før i går, da den kjære spilledåsen min plutselig var forsvunnet. Tårnmor så litt trist ut da hun fortsatte. Jeg lette overalt. Først her hjemme. Deretter gikk jeg ut i skogen. Jeg gikk forbi hos dere også, men der var det ingen hjemme. Likevel kikket jeg inn gjennom et vindu i storstua hos dere. Og til min store forundring og glede fikk jeg øye på den fine spilledåsen min på peishylla. Jeg snek meg inn og tok den med meg hjem igjen. Jeg var jo så glad for at den spilte for meg de lange, mørke vinterkveldene. Tårnmor ristet på hodet og så enda tristere ut. Men kan du forstå det, nissefar? Hva jeg enn finner på, så får jeg ikke spilledåsen til å spille for meg mer. Tårnmor pekte på spilledåsen som lå stille og rolig under bordet. Jeg funderte en liten stund, og så sa jeg: Jeg tror jeg vet hvem som skal ha spilledåsen, Tårnmor. Jeg tok frem det lille arket som Jonny Norigarn hadde skrevet til meg, og leste: Jeg vil ha en som er rund. Med farger, det kan du vel love. Som bare spiller en stund om kvelden når jeg skal sove. Den vakre spilledåsen ga fra seg en liten melodi og snurret fram til føttene mine. Nei, skulle du ha sett på maken! Utbrøt Tårnmor og stirret på spilledåsen. Da var det sant det spellemannen sa. Og det er lille Jon som skal ha spilledåsen. I det samme hørte vi en liten sang. Nå vil jeg synge en sang som er om en hemmelighet. En spellemann gjorde meg en gang. Det er det bare jeg som vet. Snurr, snurr, pling, pling. Snurr, snurr, ringe ding. Dermed fikk vesle Jon i Norigarn spilledåsen sin, og Tårnmor fikk et munnspill av meg til julegave det året, så hun skulle ha noe å spille på. Men nå lukker vi juleminneboka for denne gangen. Hva sier dere om at vi rører litt på oss? Kom igjen, smånisser, så tar vi en dans rundt juletreet. Ja! Thank you.
Og slik endte barnas ønskejul dette året. Vil du høre den en gang til, er det bare å snu kassetten. Skal vi åpne juleminneboka og lese en fortelling som handler om den forheksede spilledåsen. Du kan selv følge med og lese det som står. Husk bare å bla om til neste side når du hører denne lyden. Og så begynner vi. Nissefar, vi er ferdig med det vi skulle gjøre i nisseverkstedet i dag. Vi har malt alle lekebilene og saget alle puslespillbitene. Og vi har pakket for 2 sekker med leketøy. Det er bra det, smånissene mine. Dere har stått på ordentlig, skjønner jeg. Dere er vel trøtte nå, da? Nei, ikke trøtte akkurat. Vi tenkte at du kunne ta frem juleminneboka og lese et kapittel derfra for oss. Vær så snill da, kjære nissefar. Juleminneboka, ja. Den er det en god stund siden vi har lest i. Sist handlet det, så vidt jeg husker, om julekatten Morris og den lille skogmusa Miff. Miau! Men da var jeg bare liten kattunge. Miau! Du kan vel lese noe annet for oss? Jeg gjør det da, nissefar. Vær så snill da. Ja, det kan jeg vel alltid. Men la meg nå se, hvor er brillene mine? Her er boka, nissefar. Nå skal vi se da. Anders får sin første kjelke. Nissemor vinner grøtkonkurransen. Fido treffer reinsdyrene. Men se her. Her har vi noe interessant. Den forheksede spilledåsen. Ja, det var en merkelig historie. Miau! Men begynn å lese da vel! Miau! Du er en ivrig liten julepus, du, Marius. Hva slags spilledåse var det? Var den virkelig forhekset? Hvor kom den fra? Skjedde det noe spennende? Vent nå, skal dere få høre. Dette skjedde for ganske lenge siden. Det var en ettermiddag noen uker før julaften. Jeg satt ved skrivebordet og leste ønskelister da det banket på døren. Kom inn! Det var Jon, minstegutten i Nordigarden, som steg inn i stua. Hei, nissefar! Nei, god dag, Jon. Hva har så den karen på hjertet? Det skulle vel ikke tilfeldigvis være ønskelista di, Jeg har ikke satt opp noen ønskelist i år, men jeg har skrevet et lite vers til deg, vil du høre? John brettet ut et skrukkete lite ark som han hadde i botten sin og leste. Jeg vil ha en som er rund med farger, det kan du vel love, som bare spiller en stund om kvelden når jeg skal sove. Jaså? Jaha? Og hva er det da liksom? Spurte jeg og klødde meg i skjegget. Nei, det får du finne ut selv, nissefar. Jeg legger arket her, ja, så du ikke glemmer verset. Jon la arket på skrivebordet. Deretter så han lurt bort på meg, og et stort smil spredte seg i det rødmussete lille ansiktet hans. Ha det, nissefar! Ropte han, og forsvant ut gjennom døra. Jeg studerte det lille arket igjen. Hun med farger som bare spiller en stund. Jeg satte meg i gyngestolen og tenkte så det knaket, og grublet og funderte på hva det lille verset kunne bety.
Mens jeg satt der og gynget, må jeg ha duppet av en liten stund. Men så våknet jeg med et rykk, for jeg hørte en underlig lyd. Det virket akkurat som om den kom fra loftet. Jeg må finne ut hva det er for en lyd, sa jeg høyt til meg selv. Så fant jeg fram et stearinlys og klatret oppover den bratte loftstrappa. Det knirket da jeg åpnet døra inn til loftet, og en redd liten mus pilte over de støvete gulvplankene. Boris, som hadde ligget og sovet foran peisen, ble lysvåken og kom byksende opp trappa. Mjau! Grå! Jeg hørte lyden av en mus! Så, Boris, formatte jeg. Du vet godt at musene har lov til å bo på loftet. Gå og legg deg ved peisen og sov igjen, du. Forsiktig smøg jeg meg over loftskolvet. Jeg stanset og lyttet, men alt var stille og rolig. Jeg må visst ha drømt likevel, tenkte jeg, og skulle akkurat til å gå ned i stua igjen. Men så fikk jeg se et svagt lite lysskinn langt borte i en mørk krok. Og plutselig skjedde det noe underlig. Det lille lysskinnet begynte å snurre, og samtidig lød det en liten melodi. Jeg sto helt stille og lyttet. Nå vil jeg synge en sang som nesten alle har glemt. Og har du hørt den om kvelden en gang, så tror du kanskje du har drømt. Snurr og snurr og pling og pling, snurr og snurr og ringe din. Jeg trodde ikke mine egne øyne. En liten spilledåse kom snurrende helt bort til føttene mine. Jeg tok den opp og så litt nærmere på den. Den var nydelig malt i alle regnbuens farger med små stjerner i sølv og gull som glittret og skinte. Det var en eventyrlig vakker spilledåse jeg hadde i hånden. I det samme husket jeg det lille verset som Jon hadde gitt meg. Hvordan var det nå? Rund med farger som bare spiller en stund. Ja, visst. Selvfølgelig. Det måtte være en spilledåse Jon hadde skrevet om, og noen finere enn denne kunne han neppe ønske seg. Nå skal minstegutten i Noregarn bli glad nå, tenkte jeg og tok med meg spilledåsen ned fra loftet. Jeg satte den på peishylla i storstua. Dagen etter skulle jeg vise den til nissemor og gikk for å hente den. Den var borte. Jeg kunne ikke skjønne hvor den hadde gjort av seg. Jeg lette overalt, men den lille spilledåsen var sporløst forsvunnet. Nissemor drev og laget middag da jeg kom ut i kjøkkenet. Du, nissemor! Har du sett en liten spilledåse i alle regnbuens farger et sted her i huset? Jeg satte den på peishylla i går, og nå er den borte. Nissemor sluttet å røre i den store jerngryta. Neimen, så merkelig. Den kan da ikke ha snurret av gårde av seg selv? Sa nissemor, og så spørrende på meg. Men så kom hun plutselig på noe. Vent nå litt. Hvis jeg ikke husker helt feil, så snakket Tårnmor, hun som bor i det gamle vindmølletårnet, om en forhekset spilledåse en gang. Hun hadde fått den av en omreisende spellmann, som takk for at hun ga meg et måltid mat og tak over hodet. Jeg går til Tårnmor og spør, sa jeg og trakk på meg støvlene. Det snødde det så vidt det var, og det knirket i snøen når jeg gikk.
Det hadde blitt mørkt da jeg kom fram til den gamle mølla. Men høyt oppe i tårnet lyste det hjemmekoselig. Jeg banket på og steg inn. God kveld i stua. Men er det ikke selveste nissefar da? Ja, det var en sjelden mann å se. Skrattet tårnmor. Hva har så den karen på hjertet? Jo, jeg er ute et litt eiendommelig æren, får man vel si. Jeg leter etter en spilledåse i alle regnbuens farger, sa jeg og satte meg på en krakk i det lille kjøkkenet til tårnmor. Nissemor sa at du hadde et som var forhekset. Du skulle visst ha fått av en spellmann for lenge siden. Akk, akk, akk. Sukket tårnmor tungt. Jo, da det stemmer det. Da jeg fikk den, sa denne spellmann at en dag, når han ikke var her lenger og kunne spille på fela si, så skulle denne spilledåsen havne hos en liten gutt som skulle føre spellmanns melodier videre. Jeg trodde ikke så mye på det. Ikke før i går, da den kjære spilledåsen min plutselig var forsvunnet. Tårnmor så litt trist ut da hun fortsatte. Jeg lette overalt. Først her hjemme. Deretter gikk jeg ut i skogen. Jeg gikk forbi hos dere også, men der var det ingen hjemme. Likevel kikket jeg inn gjennom et vindu i storstua hos dere. Og til min store forundring og glede fikk jeg øye på den fine spilledåsen min på peishylla. Jeg snek meg inn og tok den med meg hjem igjen. Jeg var jo så glad for at den spilte for meg de lange, mørke vinterkveldene. Tårnmor ristet på hodet og så enda tristere ut. Men kan du forstå det, nissefar? Hva jeg enn finner på, så får jeg ikke spilledåsen til å spille for meg mer. Tårnmor pekte på spilledåsen som lå stille og rolig under bordet. Jeg funderte en liten stund, og så sa jeg: Jeg tror jeg vet hvem som skal ha spilledåsen, tårnmor. Jeg tok frem det lille arket som Jon i Norigarn hadde skrevet til meg og leste. Jeg vil ha en som er rund. Med farger, det kan du vel love, som bare spiller en stund om kvelden når jeg skal sove. Den vakre spilledåsen ga fra seg en liten melodi og snurret fram til føttene mine. Nei, skulle du ha sett på maken! Utbrøt tårnmor og stirret på spilledåsen. Da var det sant det spellmannen sa. Og det er lille Jon som skal ha spilledåsen. I det samme hørte vi en liten sang. Nå vil jeg synge en sang som er om en hemmelighet. En spellmann gjorde meg en gang. Det er det bare jeg som vet. Snurr, snurr, pling, pling. Snurr, snurr, ringe ding. Dermed fikk vesle Jon i Norigarn spilledåsen sin, og tårnmor fikk et munnspill av meg til julegave det året, så hun skulle ha noe å spille på. Men nå lukker vi juleminneboka for denne gangen. Hva sier dere om at vi rører litt på oss? Kom igjen, smånisser, så tar vi en dans rundt juletreet. Ja! Thank you.
Og slik endte barnas ønskejul dette året. Vil du høre den en gang til, er det bare å snu kassetten.